Bode radio. Dette er Lundværingen, Lima november 2515. Hører du meg på kanal 16? Velkommen til søndag. Klokka er nå så mye som 12.19. Vi er akkurat vært ute på skyen en tur. Gikk over til Lofoten, og så gikk vi nå videre ut i Jøna, så... Neida. Ikke fullt så dramatisk. Ikke fullt så dramatisk, men hvis at det å være på skyen og være ombord i en båt, så har vi tenkt å sette på skyen nå. Ja, men, neida, noen av oss har glemt noe. Ja. Nei! Det er slett... Jeg sa du skulle melde meg på om det sist. Ja, du gjorde det, ja. Yep. Ja, nå skjønner jeg det at. Neida, det som vi da har glemt er dressing. Ja, vi har salat med oss. Yes, så vi kommer tilbake til det etter hvert. Så det vi må gjøre nå er å få opp på, og heldigvis i verden så har vi søndagsåpen butikk. Ja, ja, ja. Døgnåpen til og med. Ja, ja, ja. Jeg skulle si søndagsåpen, døgnkontinuerlig, men det blir kanskje litt et vær langt søndagsdøgn. Den er åpen 24 timer i døgnet, 365 dager i året. Yes, det er nettopp dagen, ja. Av og til 366. Ja. Vi jobber inne på folk. Men ja. Vi skal frem og kjøpe dressing, og så tar vi kaka på den igjen. Hvitløksdressing var det vi trengt. Ja. Og nå har vi fått det. Jeg tar den på de siden, så får jeg slå deg kamera på et mer normalt vis. I hvert fall, nå tror jeg vi har fått alt det som trengs for således å komme oss ut på skyen. Meget mulig, ja. Yep. Kan jeg også legge til sånn at jeg snarere ser at jeg skal skynde å starte bilen, for at det er global oppvarming på innsiden. Ja, det stemmer. Og eller drivhuseffekt. Jeg vet ikke hvordan noen velger å se på det. Men på utsiden, jeg ser så småkjølig. Ja. Iskald nordavind, som vanlig. Så, men vi kakker på den igjen når vi kommer oss ned ombord i båten. Ja. Med dressingen trygt i kjøleskapet, så vi kommer oss ut på bølgene blå her. Ser det blåser jo litt grann. Jeg har sånn white caps på engelsk, eller hvit topper på norsk, kanskje. Ikke mye, men resten er litt i flagget her. Så, mens jeg klarer å holde meg fast her, for som sagt, jeg har nickname denne båten her til Korska. Og det har jeg gjort fordi at sidebordet av denne båten her er alt annet enn behagelig. Vi har også Har du kamera her? Den bruker å fyke opp. Ja, jeg tror vi trenger å feste noe sånn låsemekanisme frem på der, om en trend sånn til det vi har til skuffen. Noe sånn her, da? I hvert fall bare en sånn vriteng. Jeg vet, jeg skal ikke klage så mye hovedtrestnæringen, men litt grann klaging kan man gjøre. Vi er på tur utover og til en eller annen plass. Ja. Jeg er ikke helt sikker på hvor vi skal henne ennå. Det vi derimot er 100% sikker på, er at det er lunsjtider. Yes. Jep, og i den 20-gundelsen så har vi et grønt eple. Ja, hver. Jeg vet ikke om vi skal ha et eple på deling, da. Nei. Nei. Grønne giftbombe. Hæ? Grønne giftbombe, da det heter. Nå husker jeg hva jeg brukte å kalle det for. Jeg skal ta ut og hive den stengen. Ja. Så prøv å hive meg vind, såk. Så, men det som vi skal gjøre er bare å et lunsj, og så tar vi og kaka på den igjen når vi kommer til Skaksasundet, for der er det mest sannsynligvis blekkstille. Ja, i hvert fall stillere enn her. Ja, ja. Blåser på den ene siden av lunsjen, så er det stilt på den andre siden. Det slår ikke fel. Flott. Ja, ja, ja. Da kaka vi på den igjen. Jep. Klokka er blitt 14.30, og vi er kommet oss så langt at det kan begynne å slå litt lys og sånne ting her. Og ikke minst få stoppet maskineriet. Så blir det alltid ulike trådene mer stille. Men vi er kommet oss til Alsvika på Lundøya. Vi ligger mer eller mindre bare i le her for vær og vind. Her er fantastisk fin havn å legge seg, spesielt når vi er så heldige at vi har en flytebrygg å legge oss til med. Yes. Nope. Men det vi trenger er å ta en helhetsvurdering på hva vi skal og hvorfor vi skal og alt mulig sånt. Ja, hvem og hvordan og hva tid og... Videre på den saken. Ja da, jeg er veldig allergisk mot katt, jeg. Sånn at... Ratata. men det begynner å gjøre seg litt nå. Hvor vi skal, hva vi skal, hvorfor vi skal, hvor lenge vi skal. Ja. Hvordan vi skal, jeg sa det. Her er veldig fint. Her er vanvittig fint, men det er en snikende iskald vind. Det er det. Ja, snikende selger at det gjør noe. Nei, ikke nå for tiden. Det vi kunne gjort er selvfølgelig å gå til Lund, men der er det enda mer vind.
Ja. Og skal vi gå sånn at vi er der, så må vi gå den veien, og så må vi gå mer på andre siden av Vikmarka. Vikmarka, Barnbogen og sånn. Det er kanskje bare en fordel å ta båten da. Ja, jeg tror det. Men jeg tror vi tar en helhetsvurdering på deg, og så tar vi kaka på den igjen. Ja. Klokka er blitt 14.45, og vi gikk oss en liten tur her i Alsvika, og her er faktisk talt ferdigmodnet moltbær. I tidlig juli. Japp. Altså, det er så rekord at jeg finner ikke ord for det. Nei. Så... Jeg er bare hjemme og henter platta. Her er bare hjemme og henter platta. Ja, det er kanskje jeg til det. Jeg har spist tre på andre siden, sånn der med. Men et langt større funn har jeg her. Det er en svartens klokkbær og det. Ja, folk kommer ha den måltbæra, for jeg skal gjette den her, for du er allerede to. Tre. To og en halv. En var overmodet. Vi er første vekka i juli, ja. Og det var en mulig måltbær på stelk. Jeg skjønner ikke hvordan folk er så ute til den måltbæra. Det er jo ikke noe god. Jo. Nei, det er ikke det. Krokkbæra, derimot. Aldri hatt sansen for den. Ja. Folk skal ha den måltbæra i fred. Ja, greit. Nå vil jeg gå på krokkbærjakt, skal jeg gå med ræva i vera og plukke moltbær. Det ser jeg til deg. Moden er? Japp. Det er den lille der? Japp. Av og til så er de rød, selv om de er moden. Ja. Ja. Snaffs. Ja. Her er to tall. Mm. Jeg har funnet et oppkomme av krokkbær her. Nei, det er seg. Mm. Stegen. Dette er luksus. Er det krokkbær så langt øye kan se? Og vi som spiste noe sånn halvvassende, smakløse epler ombord til lunsj. Ja, men hvem i verden skulle tenkt på at bæra var moden nå? Nei, altså det er i hvert fall 14 dager til bærsesongen skal begynne. Ja, jeg fatter ikke det her, han. Sommeren her har vært noe snål. Ja. Så i hvert fall så skal vi nå ta og russele oss litt bort i andre her. Og så er det jo en tell. Jeg kan jo bare gå og et seg mett. Jeg skulle ha med meg en kopp til det jeg skulle ha. Ja, men husk på at vi skal et middag også. Vi har ruslet rundt og plukket litt bær og glefst i oss. Jeg tror det var en 30-40 modne moltbær vi fant. Samtidig som vi kan se her på berget at vi har blåklokke. Som driver på å blomstre henne. Ja. Det er veldig, veldig snålt, jeg greier. Ja, jeg har egentlig bare sol. Nei, vi har gått litt opp her da. Steiket er verre hva moltbær vi har plukket. Sånn sett. Og det er så tidlig, og så da blåklokka i tillegg. Blåklokka og Maria Nøkkelblom og... Svarte det her for noe? De er en små gule der nede. Jeg trodde det var smørblomst. Nei, de er mer blomsterfasong på. Sånn klassisk barnetegning. I hvert fall... Så har du spist krokkebær, jeg har spist moltbær for det meste. Jeg fikk mestparten av Jørn sine også. Jeg åt fire. Ja, jeg åt resten. Hadde rundt 240. Jeg vet ikke, jeg åt faktisk flere, for jeg åt også noen demonstrasjonsøyene med at du skal ha på deg. Herregud, Instagram-greier. Så jeg åt seks til testen sammen. Men det var godt? Jo, altså moltbær er godt, jeg bare. Plukket rett ifra mura den varme sommer da. Ja, og her er vannrettig varmt, det er det, men det er selvfølgelig den vin, så jeg måtte ta på sånn her, jeg vet ikke hva det er de heter. Bandana. Tubehuve, eller hva det er. En hals som man kan bruke til pannebann, eller jeg har på, jeg også. Altså, nå når det skal bli regn, så er det bare å få på seg støvler og regnbukser og gi seg ut i marka. Vi har bærplukking på agendaen, ja, men jeg regner meg... Ikke at vi skulle så tydelig en gang. Nei, jeg hadde liksom sett for meg at det skulle være en sånn augustaktivitet. Ja. Kanskje litt moltbær nå sent i juli, bare for å ha til dessert til jul eller noe sånt. Jo. Altså, som vanlig. Altså, ja. Jeg synes det var stikkende tidlig. Ja. Nå skal vi sitte her og kose oss med bølgeskulp og sommerblomster. Vi skal vinne oss, og kakker vi på den igjen når vi er ferdige med alle tingene. Yes. Velplassert ombord i båten, så er egentlig bare en ting å få gjort, du, og det er å gløde motoren i 3 sekunder. Vri om nøkkelen, og start. Han startet? Yep. Og vi skal klekke seg over fra forbruksbatteri til startbatteri. Det var jo helt bedre. Så har vi to batterier. Yep. 5-3. Men, Så vi er live. Absolutt alltid i skjønneste orden her. Vi er litt små, Matt. Jeg tror det er godt. Du er ikke for mye krokkbær, sånn at det blir en sen middag. Nope. Men skal vi oppover videre til Morsbærmyra di? Ja.
for du må i land og lete etter moltbær, så du... Må i land og lete etter litt mer moltbær. Jeg skulle aldri et så mye krokbær, for at... Nå skal hun etter meg etter moltbær. Nei, jeg har en salat i skapet også, med kvittlokkstressing. Nei, det har du. Jeg kommer ikke bare sette ned og suge på den, jo. Jo, det er dessert. Ja, hva da? Vi skal ta lege fra landet, så tar vi og kokke på den igjen. Klokka er blitt 16.43. Og det kommer en dag i alle kapteinene sitt liv, der man... Der man gjør en aldri så liten ups. Og upsen som jeg har gjort, skal vi se, vi ligger nå på anker her. Og her nede så ser vi at pionerpramma er låret ut, Anne ligger og ser så nøye nedi der, vi har vært rundt omkring nedi her og kikker og sånt. Fredre på rygga ifra flyttebrygga der. Sånn som jeg har gjort flere ganger før. Og så plutselig så var det fortøyningen som for i propellen. Så jeg måtte bare ta og få ut ankeret så fort som overhovedet mulig. Og ikke minst sats på at ikke det skjedde noe mer enn jeg. Anne har av naturlige årsaker ikke på seg mikrofonen nedi der, så hun kan ikke si så mye. Men hun har kommet seg i badetøy og sånne ting. For at i aller beste fall så må hun dukke. I absolutt aller verste fall så må vi faktisk talt kanskje ringe til redningsselskapet. Altså, jeg ser blåsa. Hun sier at hun ser blåsa. Ja, for det var en blåse botten på en annen blåse. Og den ene blåsa ligger inne der borte. Og fortøyningen er bare i velstand sånn sett. Men jeg har det mest ankommet at det er litt mindre blåse som har blitt drevet løs ut av den. Snurret seg rundt akslingen og ligger fortsatt der nede. Så vi skal ta få en oversikt over situasjonens tyngde og sånt. Og så for det at selv om at hun Anne kan ta stille med sånn, selv om at hun Anne tar og kommer seg ned og får vent nå, jeg tror ikke du har bott noe veldig godt. Jeg holder på å få i pram. Hun har årene som hun bor, men jeg tror ikke det er fjellet om deg. Selv om at Anne dukker ned og alt mulig sånt, så er det ikke sikkert hun klarer å holde pusten lenger nok til å få skjert løs det her. For at tau som snurrer seg, vekler seg inn i propellen, setter seg så bort i hampen. Jeg fikk skjaltene i fri ganske så øyeblikkelig. Og senka ned ankeret, så jeg tror ikke han har brunnet seg inn og brunnet seg fast. Så det kan godt hende at vi får rean løs litt sånt. Men vi skal... Vi skal ta en helhetsvurdering på situasjonen, og så tar vi kaka på den igjen når jeg vet litt mer. Bode Radio, Bode Radio, Bode Radio. Dette er Lundværingen, Lima november 2515. Hører du meg på kanal 16? Jo da, de hørte meg bare klart og tydelig. Så, nå har vi pratet om Bode Radio, skråstrek Kystradio Nord. Men yes. Når jeg tok sertifikatet, vi har sertifikatet, så heter det Bode Radio, ikke Kystradio Nord. Så, Jeg må ta det andre sertifikatet. Ja, du er nødt til å ta det. Ja. Men her ligger vi jo, her, jeg skulle si, her rekker vi godt, men vi ligger på anker, så alltid bare gullandes godt. Men nei, de regner meg rundt om en times tid. Ja. Og det jeg lurer på en times tid. Det er at vi har tid til å lage middag. Ja, for vi har ikke landbasert mat, så vi skal slakte og henge til torsking og alt mulig sånt i dag. Nei. Vi har ikke kjøpt oss 26 kilo til med kjøtt. Nei, og det blir ikke gjort mer i sommer. Si nå ikke det. Vi kom frem til at det var bedre med fisk. Jo, det er det absolutt, men jeg tror ikke vi får oss en... Vi får sånn at vi har glemt alt av kjøttet vi har gjett. Enda guffen at det er en kjøttet. Yes, og det er kanskje en liten indikasjon på at det er fisk som skal til. Fishy. Så jeg lurer på om at vi skal bare ta et, for at det er jo så å si middagstiden jo. Ja, det er middagstiden, vi har tida til å... Ja, jeg tror jeg, så lenge jeg bare setter det, for at Bode Radio, eller Kystradio Nord, skal rope meg opp igjen, så jeg ligger bare og lytter og venter på din, på det jeg skal kontrollere litt og sånt. Fantastisk her er at bordet kan veppes frem, så at vi bare setter det mellom oss. Ja, null problem. Så vi kakker på den igjen. Vi kakker bestående på den igjen. Med VHF-en plassert på plass der, så kan jeg trekke meg litt til Gake og si at jeg tror vi har fått AC-styrt alt som de er på tur fra Svolvær. Ja, de kommer om 45-50 minutter. Ja da, de piner det god fart da. Ja da. Så det skal ikke klare på. Jeg tror de vet hvordan skip det er også, men mer om det etter hvert. I hvert fall, middag, ja. Ja, og, fat. Ja, jeg vet ikke om de er så stekende gode i etter, men vi kan prøve.
salat. Ok. Store mengder. Så det var... Jeg glemte å rive gulrot. Jeg tror ikke det var et, punktum, ikke et komma, skjønner du. Og kvittløksdressing. Ja, til, til det. Og den kvittløksdressingen der, det var den vi må tilbake på... Og så har vi meksikanske feskepinja. Yes, det har jeg kunnet som meksikansk, da. Tex-Mex-pinja. For de faktisk stekende sko. Det de. Yes. Vanvettig god. Og ikke noe sånn vanvettig tung mat heller. Neida, de veldig greit. Også akkurat passelig middag til toen for en pakke hvis man har salatet åt. Jopp, jopp. Så i hvert fall så skulle jeg stå her i et par minutter til å steke feskepinja, og så kaker vi på den igjen. Middagen er kommet seg på bordet, yes. Og vi beklager litt rundt motlys der, men vi har ikke giddet å heve ut enda et anker der for å således og balansere oss opp her og sånt. Nei, det orsker vi ikke. Vi venter på hjelp. Yep. Skal, hva som... Du skal bare forsyne deg med salat, jeg skal behøve kaffelen min. Ja. Jeg lurer på hvordan skal jeg gjøre det? Hvordan forsyner man seg av salat på best mulig måte? Du tar kniven og gaffelen og skjer og sånn, og så... Det er sånn, du har verskelig tatt med all salat. Ja, ja, så tror jeg du må bare greve litt nedi for å få diverse. Det var, ja, det var derfor jeg liksom så mørkt på hele det her prosjektet. Så i hvert fall, men feskepinjene her er helt fantastisk. Ja. Det er det. Osten er han overlev. Det er vasket bordet sist vi spist. Hva er det slags ost? Norvegia. Ok. Ja. Det ser ut som jeg tar veldig mye, men egentlig så er det ikke så mye. Nei, for det er salat. Jep. Og litt ratata hår, tydeligvis. Jeg prøver å unngå det. Det er boglen. Ja. Akkurat den betten med agursk, den var giftig. Jeg vet ikke hvorfor jeg la den dit. Og så har vi... vi er litt småmål. Funken i dag. For at sånne ting skjer... Og hvis det var bakom den bollen der, han er holdt salatet med sånn, så er det og så hva sa du? Ja. Men altså, vi ligger ned og rek. Ja, nei. Nei, ja, men altså, teoretisk sett. Hørs noe med det. Ikke forvirr meg med en aktor og takst og dvendig her nå. Vi skal i hvert fall ta et mens vi venter på redningsskjøyta som er på tur over fjorden, men jeg får jo ikke opp på, men jeg får vel opp nå, begynner å nærme seg. I hvert fall, et, og så tar vi kaka på den igjen. Yep. Etter ølite grann venting, så ser vi at redningsselskapet kommer lukkende rundt inn i vika her. Så Jørn har ikke tatt mikrofonen på seg, for han skal ut og helse på det. Jeg skal stå inne og filme og ta bilder, og dokumentere hele begivenheten, og gjør noe ikke lyst til å snakke om dagen i dag, og da får noe surken siden middag. Ja. Klokka er blitt 18.25, og vi har spurt om det var ok at vi filmet litt her. Jo da, altså begivenheten sånn som dette. Ikke minst flause å få det seg. Men vi har fått SAR, Search and Rescue, hvor utbrudet står for, på siden av oss her. De har maskinen klar. Dokkemannskapet driver på her for harde livet og skal prøve å komme seg ut og komme seg ned. Jeg skal ta og komme att på atterdekket atte, og så kan det hende at Anne tar over selve filmingen når at den tid kommer. Så for at, her skjøter du. Her skjøter. Og dette... Jeg sa du skulle lære, når du skulle rygge fra kaja, så skulle du gjort det på en helt annen måte. Du skulle det, ja. Jeg stod ute og kveldet opp tau. Jeg har egentlig ikke noe sånn steikende løst å prate om her. Men la oss se på det her, altså, her det er skipet vi skulle ha, ja. Det vi skulle ha. Så hadde vi slått på. Kanskje du går da og rygget på bøya. Og der får jeg en sånn dukkerflakk. Ja. Tror jeg nå i hvert fall. Som er folkredd hvis du skal dukke. Ja. Vi tar og kakker på den igjen når vi har fått funnet ut litt mer her. Litte grann tid har forløpt, og gutta boys har begynt å få på seg dukkeutstyr. Yes. Så jeg tror kanskje de har tørrakt. Muligens. Meget mulig. Ja, for du prøvde, men nei. Nei, det var litt småkjølige, den svarte abusset vi har hatt med oss. Yes, det var det. Jeg lurer kanskje også på at vi trenger et større anker med... Ja. ...redningsselskapet på siden av oss her. Tror det. Men sånn alt i alt. Så var det en sånn høvelig, relativt greit her. Ja da. Det er fantastisk fint, så vi skal ikke klare på det. Nei. Overhovedet ikke. Yes. Nei, men da legger vi oss her, og så venter vi på at... På at de er ferdig og kommer opp. Ja, så får vi høre hvordan det står til nede der. Yes.
etter ca. 10 sekunder i vattnet så var blåsa oppe, og rundt 2 minutter deretter så ble vi knøten løs og kunne begynne å sige ifra redningsselskapet. Sånn, heldigvis. Hjørnet nødt til å gå fram og stramme ankerkjettingen. Så, men alt i alt, gode greier. Jeg tror vi kom fram til at den fortøyningen der originalt sett tilhørte en gammel slekting som ikke har bruk for den lenger, for å si det sånn. Så vi slapp å tenke noe mer på det. Vi skal selvfølgelig se ifra til grunngjøren her at fortøyningen kanskje trenger ny blåse. Aller helst flattes, for den er ørlite grann i veien. Så det vi skal gjøre nå, tror jeg, er å få opp ankret. Vi skal legge et ørlite kutt, og så kan vi høre hva Jørn har å si om begivenheten. Ørlite grann knoting med ankret senere, så kan vi se at redningsselskapet rusler sin, eller fyka går ut, Janne. Jeg måtte bare ta mediemoden. Kameraet hadde ikke lov til å samarbeide. Nei, ja. Nå er det jeg som prøver å holde kameraet. Jeg tenkte jeg skulle se et siste farvel med de her ute i Anna. Satt kjempestor pris på at redningsselskapet SAR RS 138 var her og hjelpe oss og ga oss litt bistand. Ja, bistand med et smil. Bistand med et smil. Kjempetrivelig besetning ombord. Ja. Og vi fikk lov til å filme de, og så glemte vi av å filme de. Vi skulle ha de når de hoppet på skyen, men det var skjedd plutselig. Ja, det var en veldig effektiv dag. Ja, og før jeg har fått på kamera, så var han ferdig. Yes. Så, men her fer de ut, Johanna. Jeg ønsker deg en god tur over fjorden og nyte så fine sommervær, og det skulle de nå absolutt gjøre. Ja. Og så ønsker han oss en god tur videre hvor vi nå enn skuene. Vi sa vi var søringer med dialektforstyrrelse, altså. De flirte godt ut av det. Ja, ja. Og så sa han god tur hjem til Skutvik. For du vet, vi har en helsikkes AIS ombord der det står Homeport, eller Heimhavn. Helsikkes greier. Jeg husker ikke. Åh, det her er så flaut. Jeg er så glad for at du sa kapteinsua på. Ja, du, ja, nettopp. Men han sa også det, det var ikke den første, jeg kom ikke til min siste, så jeg vet jo da. Eller, det kanskje er hvem som helst. Så, men vi har fått opp ankeret, så jeg skal faktisk gå litt lenger inn på grunnen. Gått vekk fra absolutt alt av fortøyningen. Og skal jeg slippe ut ankeret igjen, skal vi få pramma ombord ordentlig. For da slipper vi at vi reker landet redd denne plassen, for vi har knotet oss til det. Jaha. Og så tar vi og kakker på den igjen. Jeg tror det kan være lurt. Jep. Klokka er blitt så mye som 20.24, og bakom denne plassen så ser vi Lundøya. Og jeg blir veldig lite. Det betyr at vi har gått den eksepsjonelt lange, strabasiøse omveien heim. Ja, vi måtte jo gå utenfor alt fortøyningen som ligger også, ja. Ja, ja. Vi har gått til Bolsøygalten. Ja, for da noen hadde lyst til å se hvordan det så ut her i havgapet her. Ja, det, altså, det var fint ute. Det var småkjølig vind, men sola var god og varm. Jeg kan jo bekrefte at de batteriene vi bruker ikke har tatt tak, for det står fortsatt 16,4 grader. Mm. Så vi må nå... Skulle ha latt de batteriene være i fred. Vi måtte jo bytte batterier. Ikke der. Før eller siden har vi måtte bytte batterier. Neida. Nei vel. Så her ligger vi. Ja, her ligger vi på 32 meter på, står det. Yes, vi har nok begynt å ta inn botten her nå, så... Jeg tror faktisk vi har hatt noe her på. Ja, litt grann i fisk. Ja. Ja, ser dere til... sette høren ut på der. Igjen? Jaha. Den satt der sist også. Kanskje en bord? Jeg gidder ikke å prøve med kamera, jeg kan prøve med kamera. Nei. I rett at med... Der setter jeg lite av høren. Hun er ganske stor da, men lite på kamera. Nei, veldig lite på kamera. Hun er ikke zoom. Nei. Men jeg tror her er en ørliten steam eller noe. Kan se sånn ut. Jeg vil tippe at det er sånn svartens miniatyrsei som vi ikke gidder av fisk. Nei, vi skulle vel på ruter og teste ekolodet uansett. Ja. Så. Men her var fantastisk fint og flott. Vi så et par andre båter. En båt der, og så en båt der, og så lå det en båt rett og slett Skutvik borti der. Men her var det nydelig. Og så setter jeg Jørn på der, på skolen. Jeg tror ikke hun liker meg noe særlig. Jeg prater for mye. Ja, du ja. Så. Men i hvert fall så skal vi ta og se litt videre på ekkoloddet her. Og så kakker vi på den igjen etterpå hvert. Klokka er blitt 20.49, og på styrbordside, skulle jeg si starboard side, så er sola her. Og
Jo da, alt av navigasjonen er oppe her. TV-tående kommer seg i beste velgående. Ikke for at det er en eneste feskskolt å slåpe til å gjøre noe annet klasen med stingsil som står. Men her har du sett det til for dagen. Sånn nok snakker han alt. Ja, det ser jeg. Så du har virkelig linet opp med underholdning og gode greier. Live film og... Ja. Så er det bare å ta natta først? Ja, ja. Ja, ja. Ja, nei, jeg kjør. Ja. De skal bare se litt til, og så skal vi fære hjem. Ja, du, jeg lurer på at kanskje det... Altså, her er helt... Mer eller mindre svart haver. Ingen verdens ting ut med Bolsøgaten. Og hvor hårdt er han igjen helst? Jeg må se på radaren. Noe er der, sånn er der. Ja, jeg fant han. Bolsøgaten til nå har vært veldig, veldig lite. Ja, ikke noe særlig. Vi har vært her noen ganger nå, og ikke vært noe sånn særlig med fisk og så. Ikke det hele tatt, og det vi ser av fisker er smått. Det er knapt smått. Veldig, veldig, veldig smått. Det er stingsil som står dasmått. Små sei. Ja, rett og slett. Så, små, små sei. Ja, veldig små, små sei. Yes. Så det vi skal gjøre nå, det er å se litt videre, og så kan vi på den igjen når vi begynner å komme oss hjemover. Litt nærmere hjem er vi kommet oss. Klokka er 21.43. Her ble bare sol og fidvær og fantastisk, og et hesteplass med båter ute i Anna. Og nå ser vi sola, vi ser moloen i silhuett. Og her er helt fantastisk nydelig vær ute. Selv om vasilien tok seg nå litt opp igjen her i området. Så, nå er det ikke mange minutter igjen. Vi skal komme oss inn, vi skal komme oss i havn. Vi begynner neppe å gå og bunker vann i dag, for det så ut som det var fullt i gjestebruket. Men vi kan ikke på den igjen når vi er kommet oss inn og trygt fortøyt og sånne ting. Klokka er blitt 22.10, og vi er kommet oss trygt hjem og i havn. Yes. Jep, i hvert fall i havn. I havn. Skulle det skje noe uforutsettet til veien på de 750 meterne herifra hjem, så kakka vi på den igjen da. Vi måtte også på butikken for å ha en pakke melk, for jeg trenger melk til kaffen i morgen. Det har du rett i, så da skal du vel ha bedre kamera dit også? Nei. Nei, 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 men ignorer det da. Men da blir det sånn en kilometer hjem. Ja, det har du rett i. Det er 250 meter ekstra bekymmer seg over. Det var det som var poenget mitt. Ja, man kan jo bli overfalt på tur på butikken, eller våge i butikken, man vet jo aldri. Rarere ting har skjedd. Folk som fører rygga i fortøyninger og alt sånt, det, man hører om det hver en eneste dag. Aha. Vi er der, ja. Jeg blir så klar. Sånn bokstavlig talt. Og det er ikke verre kaldt. 15,4 grader, og en vanvettig iskald bitende helsikes nordlig vind. Yep. Sånn som ganske nøyaktig bestandig. Det var ikke noe artig. Nei, det var ikke det. Vi skal da komme oss hjem, og så tar vi kakka på den igjen i morgen. Med det, så sier jeg bare god natt. Takk for at du så på, og vi ses igjen.